friends, we're so glad you could attend. Come inside, come inside. Come inside, the show's about to start. Hjertelig velkommen alle sammen til Joker Nord kommisjonær spesial for alle kommisjonærer der ute som står på for å lure den siste slumpen med penger etter ferien ut av lommene til spilleglade nordmenn. Kjære kommisjonære, følg nøye med, for på slutten av Joker Nord kommisjonær spesial vil det være en konkurranse hvor dere blant annet kan vinne hotell og reise og showbillett til Oslo for to personer. Men det er en helt spesiell spennende dag i Joker Nord, for vi har både vrikkejoker og pirkejoker i potten. Og husk, når man spiller joker i tillegg til lotto, kan man få to sjanser til å bli millionær hver onsdag og lørdag. Klokken er... unnskyld. Thank you.
Men har vi med en kommissionär på tråden? Hallå? Hallå, du har kommit till Krøvel-kiosken I Vellevolle. Tast 1, hvis du vil fikk tarmbakterier av pølsene jeg solgte deg I går. Tast 2, hvis du vil klage på at det VG du kjøpte I går faktisk var fra fjor. Tast 3, Hallå, Krøvel-Vellevolle. Det fra Jokke Nord her. Hallå, jeg ringer ikke for å klage. Nei, Krøvel-Velle, du kommissionär, stemmer ikke det? Ja, det stemmer. Jeg har en kiosk som ligger rett ved hjørnesteinsbedriften her I Volle kommune. Hva hjørnesteinsbedriften? Det trygdekontoret, selvfølgelig. Hva med fiske? Hva skjedde med det? Nei, altså, vi trodde ikke på de havforskerne som sa at vi måtte respektere kvoten, så vi fisket opp all fisken vi. Hold litt til. Hold litt til. Dere lærer aldri? Nei, vi skal vist aldri lære vi her oppe I nord. Ja. Men, Krøvel-Velle, selger du mye joker og lotto I kiosken? Å ja, masse. Folk drømmer om å vinne storgevinsten sånn at de kan komme seg bort fra Volle. Ja, har du hatt noen stor premier I kiosken din? Ja, Volle kommune, det ligger jo midt I det som kalles for uflaksbelte. Så nei, vi har ikke hatt det. Krøvel-Velle, har du klart å rekruttere mange jokerspillere blant lottospillerne? Har du mye mersalg? Ja, jeg har faktisk 100% mersalg. Alle som spiller lotto spiller også joker. Det var veldig imponerende. Ja, det egentlig ganske lett når jeg står for hele omsetningen, ja. Det var også imponerende. Hvor mange bor det I Volle kommune? Ja, så vidt jeg kan se her jeg står fra toppen av kiosken min, så jeg den eneste som bor I kommunen nå. Akkurat. Warning. Touch the sky. 3, 2, 1. Det virkelig en kald dag her I Merida. Kunne godt ha vunnet noen penger på Jok og Nord, så vi kunne tatt oss en tur til syden. Fått litt varme. Ja, for jeg har mer tro på Jok og Nord enn på kryptovaluta, egentlig. Ja, vi skal ta en kjøretur. Så jeg får bare lage en veldig hurtig værblogg. Så kommer det heller en, hvis jeg gidder da, for jeg vet ikke hvor stor interesse det for det, men kanskje jeg filmer kjøreturen og lager en sånn radio jeg greier med litt musikk. Men for å se hva jeg gidder. I hvert fall ikke seertallene så inspirerende, men kanskje de gode, hyggelige kommentarene så enkelt det kommer med. Så nå skal vi spille mer enn Jok og Nord. Men du Krøvel-Velle, du en heldig kommissionär for du har valgt ut til å være med på en runde med Joker Nord kommissionär spesial. Nei, hurra! Det var hyggelig! Det sier altså jeg, så jeg sier la oss dra I gang Joker Nord kommissionär spesial, og vi sier la Joker få drikke, la ta han få hikke. Og la oss se. En femmer, en gir, en krøllefirer, en fedde med sekser, og en skallet åtter. Krøllefirer og skallet åtter, hvordan reglene igjen? Du burde vite at Joker Nord-reglene ligger der tilgjengelig for alle på våre internetsider. http://regler.dot. Jeg sa dot, og da mener jeg ikke punktum, jeg mener dot.org.dot.nu. Men for å komme inn der, så må du også være registrert og ha et passordbeskyttet passord, som du bare kan få hvis du allerede har registrert det. Ja, men da vet jeg kan ikke reglene, og da... Skal vi se hva som skjer når du ikke kan reglene? Å, nei.
Du får, la oss se. Hva er det som kommer nå? En potte under femmeren. Å ja, femmeren. Femmeren går på potte. Du sa potte, og da går femmeren dessverre ned i potta. Nei da. Oi, det kom en krakk over sekseren. Du har 2 sekunder på deg. Vil du krakke sekseren eller seksekrakken? Tiden er ute, og reglene er klare. Ja, hva sier reglene her nå da? Krakken krakker seg selv, mens fed med sekseren eser ut og forsvinner i ringen. Åh. Og du store min, hva er det vi har igjen da? Da har vi en krøllefyrer og en skallet otter igjen. Ok. Hva skjer nå? En potte opp og en saks? En potte og en saks over krøllefyrer. Vil du potte klippe krøllen, eller klippe potten krølle? Nå går det helt rundt i hodet mitt her. Du må velge. Jeg vil krølleklippe pottefyrer. Det vil ikke jeg gjort, men du bestemmer at det er greit. Da mister vel fyreren krøllene, og du potteklipper den. Og vi, la oss se hva vi får da. Potteklipping er i gang. Oi. Jeg ser en liten syver, en søt liten babysyver. Åh, se den fryser. Det lille barnetallet fryser. Den fryser ikke på grunn av bolleklippen. Er den flyforbanna? Bolleklippetall er noe av det farligste som finnes i Joker Nord. Det burde du visst. Ja. Oi, nå fikk du en stokk og en kjærlighet på pinne. Hva vil du gjøre? Vil du slå tallet med stokken, eller gi den kjærlighet på pinne? Man skal aldri slå ungene. Jeg har selv slått mine barn, og det hjalp ingenting. Hva gjør de nå? De er fiskere. Men det er jo ikke fisk igjen. Nettopp. De skulle hatt en rundhjuling, begge to som idioter. Det var gi tallet kjærlighet. Du gir tallet kjærlighet. Det burde du ikke gjort. Dette tallet trenger grenser og en stokk og ikke mer sukker. Da blir det spinnvilt, er jeg redd for. Den er spinnvilt, og den tar nettopp premiene, det meste av premiene dine, og forsvinner. Nei. Hva har jeg igjen da? Da står du igjen med nier og en skallet otter. Hva sier reglene om skallet otter? Hva kan jeg gjøre med en skallet otter? Med en skallet otter, her kommer det en kniv og en børste. Vil du hente sveis på otteren eller transplantere hår? Ja, det var pest eller kolera. Hva sier magefølelsen? Magefølelsen sier pest. Det er det ikke noe tvil om. Da bør du følge magefølelsen og velge pest. Jeg velger pest. Du skulle valgt kolera. Jamen. Vi transplanterer til otteren, og for å transplantere, da må vi ta fra et annet tall, og da tar vi, la oss se, det må vel bli nieren. Vi transplanterer fra nieren og plasserer på otteren. Det blir ikke fint. Nei, det ble det ikke på meg heller. Jeg ser det som en piazava-kost oppå der. Og se på nieren er helt ødelagt. Hva slags tall er det? Det har blitt et ukrainsk tall, og da kommer selvfølgelig valutajokeren, og vi regner om alle tallene dine til, la oss se, til ukrainske flinders. Du har 12 millioner flinders i potten. Oi, 12 millioner! Lykken har snudd her i volde. Veldig volde, jeg sa 12 millioner flinders. Ja, selvfølgelig. Og hva tilsvarer det? 120 000. Ja, det er altså veldig bra. Ukrainske flinders. Som tilsvarer? 59. Ja. Kroner da, eller? Ører. Har jeg sagt at vi er en del av et uflaksbelt der oppe? Det har du sagt, men har jeg sagt at valutajokeren skal ha gebyr? Nei, uff da. Det har jeg glemt å fortelle. 3900. Det er vel flinders jeg skylder da, eller kanskje flinders? Det er ingen av delene, det er kroner. Oi. Dessverre, det er uflaksbeltet. Por un puñado de paz.
paga fuiste mujer. ¡Ah! No te engaño, quiero a otra, no creas por eso que te traicioné. No cayó en mi brazo, me dio solo un beso, el único beso que yo no pagué. Na te pío, na me llevo, entre esas paredes de sepulta, penas y alegría que te da un medite, y esa olla que ahora pa' otro lucirá, bien pagado. Tall, ikke noe fedme og skallet og brill og alt det der. Flott, flott. Se der. Nei, men se. For en stilig joker det var. En stilig sommerjoker. Sommerjoker det ikke. Det en russisk mafiajoker dessverre. Og uff da, hva de vil? Driver menneskesmugling de? De driver med tallsmugling. Ja, det gjør ikke noe for meg. Litt ekstra tall er vel bare det gode. Så du gir grønt lys for kynisk tallsmugling. Det opp ja. Til deg. Vær så god. Da setter vi i gang med det. Oi, oi, oi. Så mange tall. Nei. Nei, dette blir for mange tall. De må ut igjen. Du vil ha dem ut igjen? Ja. Men de nekter? Å? Å, sultestreiker, dessverre. Hele gjengen sultestreiker og blir borte. Ikke et eneste tall igjen. Forferdelig med den russiske mafiajokeren da. Ja, det skulle du ikke ha sagt. Den russiske mafiajokeren nå reiser nå og på jakt etter deg. Nei og nei, russisk mafia. Dere må hjelpe meg. Hjelp meg. Det skal vi krøvelvelle. Du skal få ny identitet av oss. Å, takk og lov. Ja, bra. Du heter ikke lenger Krøvel Vellevold. Hva heter jeg da? Vellevold og Krøv. Og du bor ikke lenger i Vellevold, men bare i Velle. Det er bare huset bortenfor der jeg bor allerede. Det er alt vi får til det, beklager. Og vi må nesten også ta fra deg kiosken og alt du eier. Men, alt det. Men hva med telefonen min? Tar den også? Kan jeg være så snill og få beholde telefonen, for jeg helt... Den tar vi også. Men til dere andre kommisjonærer, husk å friste kunden med å spille joker ved selv å være vrikkejoker, pirkejoker, kosejoker med kunden. Og dere kan vinne en tur for to til Oslo med reise, hotell og show for to personer. Og her kommer konkurransen. Hvilke begrep passer best for joker? Alternativ 1, frem og tilbake. Alternativ 2, opp eller ned. Alternativ 3, ut og inn. Send svar alternativ joker mellomrom 1, 2 eller 3 til 2020 innen 26. august. Joker Nord takker og bukker og skraper og smukker. Da vil jeg ønske alle uansett hva du spiller på, enten det nå er lotto eller vikinglotto eller... Superkvikk, eller Joker Nord, eller kryptovaluta. En best mulig tirsdag. Pass på å ikke få koronavirus. Og ja, pass på at du ikke går på en Joker Nord. Ha en koronafri dag. Nå skal vi ut til Prado.
tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.